Ja, Ståle, det ble tap til slutt, men noe sier meg at du er relativt fornøyd lel. Jeg er aldri fornøyd med å tape en fotballkamp, men jeg synes vi allikevel gjør en god prestasjon, og vi klarer å skape trøbbel for dem og gjør det vi blir enige om, og vi prøver å presse dem litt og ta dem litt høyt i banen, og det synes jeg vi lykkes bra med også. De får litt trøbbel, og de må slå mye lenger enn de er vant til, og de er ikke vant til sånn type fotball, og det synes jeg vi lykkes med. Men samtidig synes jeg perioden at de har ballen litt for mye, og vi blir sprengene litt mye mellom, men det visste vi på forhånd også, så jeg synes jeg likevel vi forsvarer oss overreit og slipper til dem lite. Så alt i alt, selvfølgelig, det er godkjent, men det har vært greit. Vi hadde noen muligheter på 1-1 nå til å få noen mål, men vi får liksom ikke siste lille, så... Så at de skårer et mål til slutt, det lover litt i lufta, for at vi på en måte blir springende litt imellom, og vi blir sliten utover. Og så, men sånn oppsummert, så er sånn året fornøyd. Så handler det her om å måle seg litt opp mot andre i Europa, og hva synes du om nivåforskjellen, eller var det en nivåforskjell? Så vel ikke kanskje så tydelig nivåforskjellen. Det du ser på er jo tekniske ferdighetene de har med passningsferdighet og første touch og den biten der. Der er de jo gode, det ser du. De er flinke med ball, og men samtidig så er de kanskje mer som et helhet, som et lag og i form av relasjoner. At de ser ut som de kanskje jobber enda mer relasjonelt da, enn det vi gjør til vanlig. Første kampen er unnagjort. Nå har dere fått testet dere ut mot kanskje det beste laget i gruppa. Hva tenker du om videre nå? Nei, som jeg sa til guttene, jeg var stolt av dem etter kampen, og vi ser frem til fortsettelsen. Og vi har en hjemmekamp neste kamp også, så det gleder vi oss skikkelig til.